Hei tid, så det atter her vi en nødgjøn parti av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvånen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henta parten av Gjerstamål, og jeg færre en annen færre spyrir Paul hva i hånden ligger av hjertet i det. Ja, det ganske, man synes det var utøslet, men det som jeg har drølt ved i morgen til dette var sendte på i sted Kristus her. Ja. Som stendte der og i 17. Korint, ja. 5. kapittel. Altså, han sier i vers 20, vi og ta sendte på og i sted Kristus her. Som det har vært godt og jo anvendt vi også. Vi ber jo i sted Kristus har vært satt vi godt, ja. Han som kjente ikke sint, gjør det godt og sint for oss. Jeg vet i hånden skulle være rettvis godt. Ja. Det ligger øyne ikke også i sånne her versen. Altså. Vi å ta sendte på, og han sier ta og i Kristus, og i vers 9, samt det godt heime ved seg selv. Og tilråkene tar han ikke sinter tar, og han lagt ned i jakken og satt her inne. Og vi å ta sendte på. Ja. Så han satt det hjemme ved seg selv. Så det vi sendte på. Og i stedet Kristus. Sendte på vi gleder på hon. Ja, særlig. Ja. Det nok helt særlig. Helt visst, ja. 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 Det velkjent, og det blivet det sørste årene livende fire nekvene av oss. Ja. Begge okken bavon og eisen nekvene øren eisene. Ja, det har vi forstått. I kapitlen her, ja. Ja. Og jeg hadde fornevnt at jeg nevnte så ofte. Jeg minns, vi var for bare sammen mest i Sørvei til et møte, ja. Ja. Og da var det her som kom til meg at det her som du lær, at Kristus samt god heime ved seg selv og tilråknet ham, ikke syndet her. Og jeg så hukt i halvt av studiebibelen etter at årene samte og satt til året her. Ja. Og på grunn av det kommer året av å veksle, altså pengevekslinger, eller bytte om. Og jeg minnes fra ta og jeg fikk så åpenberingsene av Golgata, hver Jesus tog mine sint. Og jeg fikk hans fri. Altså fra tog løte av hver til å ombytte en verilag. Men det gikk faktisk nekv år, ikke for faktisk inntil ta at jeg sa det så klart, at året her sier opprunalig at bytte om. Og til så sier til at vi har akkurat sint å komme vi, og han sånn regnleik. Og han hever langt tid til akkurat sint. Så han gjør så gledelig hans sin ekne regnleika inn i akkurat hjørster. Og det et underfullt versk. Og akkurat her, det sørste verset, stedfester så øyla vel at akkurat det ombytte, han, altså Jesus, som kjente ikke sint, gjør det god til sint, fire okkon, fire vit og Jesus skulle være rettvise gods. Altså, det fullkomlig ombytt. Han som ikke kjente synd, han bytte om og ble gjort det til synd. Og vi som ikke kjente til rettvise, vi bytte om ved han og fikk hans rettvise, og det Guds rettvise i det. Og i Kristus. Og i Kristus. Ja. Det og tog ble det så, gjør det så øyla gode mening at vi ta sendte på hvis det Kristus er det. Og det må være så, det kommer til meg nå, og jeg størst rydget da, men jeg går til at jeg har åkken til sin sendte på. Men hvis vi ikke sutja sannløkene, altså, det er vi der, så det, jeg var ikke god nok om det skuffet, det var ikke. Han alt da. Ja. Og så i akkurat hun var hjemme. Særlig at jeg var ung, så kom det ofte frem at jeg må ikke svitsa
Det lyfter och god utgiver mer. Ja. Vi tar med lyft någon ju allt det har sagt som vi det för han alltså lyften stand här. Men hvis vi nu inte låter dem avvärska av dem så är vi ett vanligt center på. Ja, och det är akkurat det, men ja. Alltså jag vet inte, jag brukar kanske för ofta med själva, men till månaden som är åren och attarna är så öliga stora. Ja. Tror att hände här siktningen av att uppleva sig, erfära sig att vara gjorda rättvisan, reinan och rättvisan. Hon blev så innan och med första, hon kom inte härifrån. Inte en vitan om att lyfta stand där, ja. Att information och ständer i boken, ja. Men en erfaring vi hela andan som gör det till att och att där menar att min avfolkomlika som är här stadvecka så kom det inte att vara vi att tossa om detta. Nettopp. Som man sände på i verkligheten. Och det är drivkraften ändan där att jag på avon ta vet. Och är det ännu för så vet du. Att det är att vi andan och lär mig att tala om det så tack kvarter upp helt. Akkurat. Ja. Vägen har jag själv och utanför ja. Och det är många svalna sälar som ligger i Sintenes helt. Och här kommer det att in akkurat vi var. Ja. Brått ner i hjärtat sin i allt det om mig själv och ner. Ta påskapor första serien som öron och hjärta för. Alltså, här har vi allt. Ja. Att det gör någon sangvers, ja. Men jag har akkurat att äldren är så öliga gott döme och på hända här andaliga verklighetsarna. Så vi äldre hävdar vi har sett eld och ja. Och det man blir tagga till att det ska bara en liten äldre till att bäst i stora skoa. Och några som skoar brand och så vi hör om alltså runt om. Det är ofta bara bäst av en tändstick som blir kastat skaft eller också så här då. Att det ska vara lite till att somret här det är torskor. Ja. Särskilt här som det är så mycket torsk. Akkurat. Ja. Så och det är andaliga mynten av ockorna. Och här kommer vi åter faktiskt till kvidsonna, första kvidsondagen. Ta och i anten kom och fyllde allt det som var här till stegar. Och så att det tecknar vi är tungen som sätter sig som elds tunker åt det, ja. Och jag fyrstilt mig alltid fyrr, jag vet inte man ser bøylet av det. Jeg fyrstilt meg alltid fyrr, ikke? At det var akkurat som en stearinljøs, at tungan stod opp hendet ved henne. Og det er onaturligt. Hver er tungan til åkken? Hun sitter i munnen der. Og hver gjør tungan? Hun taler, ja. Og jeg synes ikke det så løsning, at det tekner vi eldtungan gjør det at vi det av andan som du citerar, ja. Taler år som sitter eld i. Ja, akkurat. Alltså han goa positiva eldarna. Som ger till att människor livna. Och det är också som Efesos 6 talar om till Paulus säger att jag ber för kärleksvana kan vara given år. Alltså, ja, akkurat, ja. Ta en letra om molnen. Ja. Så han vet det kan kontra landa på det. Det är nettopp, alltså, och det är så akkurat här vi eldom. Vi har det här året slett ikke andan, og men det har ikke ordentlig det her året, så vi kunne ikke slett ikke andan, men et annet år kunne det være køv ikke andan. Altså ikke legge låg av dette her. Lad dette være det som er det bærende og drivende ute, og som setter, som virkelig gjør åkken år som sender på i stedet Kristus her, akkurat, ja. Som gjør til at mennesker de får fæter og i noe mer enn bare akkurat åren. De får fæter og i til livene som her, man kan si i eldårene ombå. Til elder og liv, det har vi da omkring fyrt oss om. Så blir det liv og frigjør. Ja. Det er i seg, altså, et eller annet her sentra. Ja, jeg kjente det så løsning ta, altså, som i en og nå, at jeg fest ui innan uimor, det ble løst, og godt, og heitt,
allt gott alltså. Och ja, ett öjliga störst inte efter att andra skulle släppa uppleva det samma. Men jag minns, jag kom tankar om det nu, jag minns en av de första sändningarna vi var samman här i Lintene. Ta tås vi om att här vi eld och lov. Ja. Og du fortalte om, jeg har så opplevd at vi brente kål til åkene. Det var mine første 8 år, så hadde vi bare kålkomfur å do på. Og du så til eldre, og tid til torve. Ja. Og så minns jeg du forklare et her om at hvis det var sløktene om morgenen, så måtte man fære grannhuset, ikke be om eld, men be om lov. Lov, ja. Så tatt litt hans hodtøkene sammen, da. Det är alla kika och alltså så jag kallar det man lä. Hira. Hira, ja. Ja. Att hira. Och tar han bestämt mat man gör det på. Till glömna då nya så och så lät du torver tiver. Så jag torver som är ägna här till det. Och var nu då är det nu står fittla. Så stötte man öskorna ner i över. Och så kallade man allt för det som ett loft. Så lät det här och var lov alla måtten. Utan att bränna allt upp. Ja. och det tog så första räk och i. Så för att laskan ner i skuffarna här. Och så det då speklat sig att alltså. Det här kom inte vara papper och lejfist och så att träffpinnar och sånt. Och så lät det ta den här tiden. Och så var det heitat. Så blev det heitat. Ja. Alltså vi hade bara kolkonfyr och jag var smadrank. Jag har inte också om att tingene ta. Men jag vet inte hur man hörde vid kola. Nej, det var väldigt jag vet inte om att det blev kört. Nej, men det är så minnes väl från. Ja. Og det vet så ikke om at papen ikke doer noe vel, eller kvart, men det var kaldt kvann eneste morgen. Og vi skulle alt skumt og kom, begge foreldre skulle være til arbeids klokken 8, og vi på Badjan skulle i Badnager, eisen i Arndt og sånt. Så at drekka måneder om morgenen, han ble alltid gjørt ved en primusapparat. Det synes ikke omtalt å snakke om det, men så er det. Det var nejhjälpen. Ja, det var nejhjälpen. Og ofta tändra av det primus så att det blev höjt. Ja, han värmte oss. Akkurat, ja. Så kvar han kättlen och till primusen och så. Det var ju lukka som att det som det var som man tar tjäket kika i armar för att lära på oss, men helst kör på det, ja. Allra helst, ja. Ja. Men då han tar sig ju en och säger om att det här var läremåstarar, alltså. Ja. Men ankar hirar. Akkurat. Ja. Ja, 20.000 lärarmästare. Ja, 20.000. Så det är så tvålopp som är så. Ja. Och mäta det, ja. Äggvislig, ett lag som man ska säga. Så. Nej, jag kan skriva, ja. Och det är innanför det samma område som vi två som det som är så höjlagt. Och. Ja. Ja, till 4:15. Ja, vet du. Han sier, tog om de så har 20.000 lærermestare i Kristus, så har de tog ikke nekva fetrar. Tog i Kristus Jesus er det tid vi evangelium om bøtten mine. Akkurat. I amen tikkon tog være etterfylgjara mine. Ja. Er det samma brev i et eller annet? Nei, det har vært 4:4. At det er 4:4, ja, vet. Så det är nek aktiv och en samkom och bär det som inte är så gott och som är så gott. Ja. Jag har alltid att det här tåsar och meddelar nek och månen och mittlen att hava mycket teoretiska informationer i ordan. Ja. Och så hit som är det viktigaste är hjärsta. Ja. Att hjärsta är ute och hjärsta vitt vi i ödlorna. Ja, men det är så om ett kött är hjärta. Hjärta är farfångt, det är något som man ska säga.
Ja, nei, jeg husker mer som så løsning at som forelder så lærer man sine bøten. Ja. Så man hever så hjertens ikke fire dem. Men læreren er alt godt om det, det gjør godt arbeid. Det trykker etter av hjertet vi, men det kan ikke bli på samme måte. Det har vært en flokk av bøten, og det skulle gjøre dem lærdom, informasjonen. Ja. Men her tar han om lærer og mestere, altså han kører av et annet støye. Ja. Og hvor man lærer og mestere, det tror man endelig vil ha avhøreren til at veksa og bonast, eller det tror man selv skal tjene penger til dømes, eller man selv er ivrig etter å få tilhengere til sine egne lærer, det kan eisen være. Ja. Men fetrar, foreldre, de har vært hjerteleie som ber av etlånene. Det har vært skrivet når jeg kom til brøven om fedrene. Ja. Hvordan det vært i salen noen. Akkurat, ja. Som skulle gjøre rockskap. Ja. Til det brevene. Så tar det skulle gjøre det så fant. Nei. Men tar skulle gjøre det ved glede. Ja. Det gjør det så fant det tykken ikke til gag. Nei. Ja. Det er nemlig at det er ja. Hva er det Malakias alltid som sier det her? Om å vente gjørst og fedrene til bøttene. Ja. Kan du ikke finne det? Så langt her så gjør vi det etter klart og tydelig. Ja, det er så ser jeg nesten til for at det første er. Ja. Han var her, ja. Jo, nettopp, det er ja, altså, Gamla testamentet ender vi tog. Ja, det ender. Det sørste verset i Malakias. Hver han sier her, hvis jeg leser det av sørste verset, sendte til Elias, profeten, og Herren der Herrens historie og øyelig kommer, han skal vente gjørst om fedrene til bøttene, og gjørst om bøttene til fedretarra. Ja. Ja. Og så hadde hun til å gjøre her, men God som feir, han kommer ikke fram for en som feir i Nya Testament. Så jeg har alltid tatt opp det at det er øyla kjølsamt. Det er ikke fyrre enn vi Jesus at tala være. Han er ser med, ser feirmåene, og alt det som han tåser om feirene. Ja. Og det ligger alt ugisn her, vi er hjertalanen, vi er foreldre. Jeg har omsorgen, du sørste i ødlån skaparversen, og ødlån kreatur som har omsorgen for sin avkom, ja. Det er hodtakende å lese. Ja. Jeg sa i morgen til Moses skulle til å gjøre noe i morgen. Så jeg var her og nå i slekten sånn. Og en av meg som er et navn, og jeg har alltid hatt inn i omkring jeg visst ned. Iskington som jeg har lagt ut. Og da lukket jeg ikke herren når han tok inn. Så kallet jeg han å være han som visste alt, altså. Han var oppvaksen i Øymers. Og så tok han, og herren sier bare vi han at du räkar med och teker människa till löjare är som har varit och är det och ska vara allt det som det startade med något snack va så det köpte att man gick på en person och han har varit här och så är han sexta ordentliga koner och i att löj men han kan nog inte sätta sig på möte en god åkare. Nei, feirrockere. Feirrockere, Ja. Det er Hebreabrev nevner at eisen her i kapittel 20 om at folk från annan brenna. Ja. Han sier her, et godt år her som jeg også nå en dag eisen. Led dere halta og visle fast vid jotting, vånar okkara. Tog han trofast som gav lyfte. Led dere gjøre gater kvar etter øron, så vi får hver annan at brenna og i kærleika og gav om verskene.
Så det är akkurat det. Kan man ha ett ölt avstånd här. Jag får kvar en annan till att. Ja. Ja. Och det ser man negativt alltså. Hvis man får en annan till att tog jag att Du må avskar. Ja. Så är det lika ringt att han ska över vägen. Som det är gott. Ja. Den rätta vägen. Ja, men okkara kall og forutsetningar eisne, det er til det goda. Ja, det är allt lagt under. Ja. Men det er rett, altså, det er mennesker avvirskast øyeligt av hver norron. Ofta har vi hugsa om bare til her til at vi i fargen hava så øyland nekvar imiske dialekter. Ja. Det må være en eller annen avvirsken av hver annan som gjør det. Man sier til dem som sår at du kan så høyre måneder hver er bygd og falsk kommer ur. Ja. Og i gamle tog har farger jo vært, altså vi er kanskje isoleret igjen, men ikke på samme måte, men ikke bare kjølt landet, men hver bygd var øyelig isoleret fra hver jeg er her. Ja, ordentlig, ja. Du gikk ikke til så mye, og vi gikk i bygden og kvann det. Det var lengt i midtelen. Ja. Så det har avvirsket hver annan så løsende at malboren blev han samme, og så kom så til en æra bygd, så tog seg sin rørelse, ja. Og til at det avvirskende mittel mennesker som er det. Jeg kan gjøre det just at det er gamle gjeron, da. Det hadde kotcher og alt det her, og så kom menn ur Hattarvik. Og han platt å lette seg at lusta, han forstod någonstans. Förstår. Och så lustigt jag att det alltså störst förstå allt pura inte problem. Men det var det som där satt att det måste han lägga som spyrja om allt och Ja, alltså dialekter är inte så starka ut det efter våra. Nej. Men det är ju bättre än vad man säger. Det är en skärma vitt då, ja. Det är en stor spårningar så sorry att hon inte även om tar för det. Allt fram. Ja, det är färdigt nog, men. Nej, det är charmerande alltså. Ja. Det är det. Jag kan lukka nämna att här eisne som snackar om att här att i Østlandet och mitteløstlendingar är øyeliga lite av dialekt. Ja. Det är rätt löj eisne tog att bygdene tar våre øyeløslærere. Det var godt nok en stor øy fra Vestmanløsjene, men det var rævlig lengt i midtlene. Og så er spørningen, hvordan blir det til at de ikke har ment dialekter på samme måte? Og det er, som jeg har hørt, kanskje 2 sfærer på det. Og det ene er at de har haft skriftmålet, så redan er langt enn vidt. Og det er jo vært ens. Og så har prestene i tøyene, og de har haft Bibelen her i flere 100 år, altså. I 400 år har de haft sin egen Bibel, ja. Ja, Bibelen, ja. Og prester rier rundt fra bygd til bygd og låser ur Bibelene, 4 falskene. Det har vært så hilde av å være årsøkjen, og det så løsende, så er det at det her vi avvirskene. Akkurat. Ja. Hvordan vi avvirsker hver annan. Ja. Ja, det er flott at det. Ja, det er en verilegge som vi vet av, at vi avvirsker hver annan. Ja. Og ta og i vel altså, det er lust etter mer, det sier man ganske spennende, men man sitter bøylet opp av seg selv, og man rønner å formulere årene så godt, og gjør inntrykk for at avvirker. Og det finnes så slavet også, ja. Det er som spørte meg om jeg at du var stedet opp. Nei. Ja, det var han som kort med til han fysioterapeut. Ja. Og det med hverandre han. Ja, Terje. Terje. Så spurte jeg meg med du kan gå inn og jeg kjenner at det er aldri en løy noe. Det er rettestand, altså. Ja. Så ta kom der inn og på og folk velges. Og så det var ganske almindelig, men hva sånn. Det tar att ha ställt upp. Ja. Men det är en väldigt månad att välja människor och välja han som är i brötlen och som är framvid och
Ja. Det är så underfulla frälse som vi ska kött komma fram och i ljus. Tar vi då till det här som vi tar hemma. Ja. Akkurat, ja. Och som vi lagt allt det till rätt så att tojerna kommer, tojermålen färra och så ser sankren där man efter man. Allt efter allt saker runt om allt. Och allt det här men så också så här till att du först fram för det kan visa sig som jag vet det här. Ja, vi är så jävla olika. Men vi får fram till näka som är fullständiga och halt. Och det kan omkantoner inte räcka. Alltså det var alltid. Så här är det näck som för att brötas, men själva vi för att bröt. Som skriver ständigt att Herren är anten och alla vi som vi omkom för i anledning. Elspeklat åt Guds. Vi vill ombröt till samma år från Herren som är anten. Från år till år som Herren är anten. Ja. Till att det. Ja. Och så är det att det här avvirskanden och han hävrar ockorna. Ja. Och hon är så valsikna. Hon är fullkomlig utan fördömning. Ja, inte fördömning. Hon är full av kärleka. Av accept. Och hvis vi ikke vil kanskje kjenne det, så kunne vi ha lintet til å være bensjen, og ikke tåre å komme for nære. Men vi tog som god feir hever giv i okken, vi synne sånne, Jesus. Så hever han, man kan si han hever blotta sitt hjärsta, fullkomlige. Han hever, altså her er han ikke etter. Så han hever giv i okken alt vi håndene. Och tog är att det här aheidan som du börjar vi att det att vi vi blir människor. Ja. Vara satt vi goda. Ja. Det är värst alltså. Ja. Han har givit allt så allt är reja. Kai hej en bok som har lärt mig få att hon är så forskjelliga söver ett land. Sannar, så säger han, kajsalt berättningar. Och här var med landa och en gråsmyr alltså. Och han är en smyr och han är något att göra. Och så var det här att en fatakor som rönte att tala om Jesus. Han kom in dagliga till ända ner. Jag vittnar för honom, men kvar jag för så blev han avvist, alltså. Han blev lukket som spott av och avvist ner krossminnen. Och så läste han ett på morgon. Jag hade inne här och så jag lejt ut i morgon, alltså. Och så kommer han in en dagen och han kvar han på den här vägen. Så han har sen fick året upp och så han för att gråta. Och så säger han och i gråten att det är inte tog att jag vill komma här. Att det kom. Men det tog jag han som vill frälsa till. Han vill så gärna att du inte får förtappt. Men att du ska släppa här som är färre. Och vet så jag vill vara ut. Samma vid honom. Och förklarar honom evangeliet. Jag gröjar jag ner och gör det legalt. Och så fer han. Men nett och här som bådskapet. Här var det färgen i Gärsta. Första färg sa han. Och han får ursvintene och han kortade en av sig och för inte kona och fortalte kona. Nu var med vid jattor och det var inte för mig att göra handlunches. Men så säger han näka som det har förbant att hjärta mig. Att jag kommer inte till att jag vill komma till det. Till han som äger mig
som driver mig till att komma till det. Akkurat, ja. Nettopp. Och tar han också syndrom då, så måtte han godtaka att det var möjligt än det vanliga. Alltså. Och så säger han, vad ska jag göra? Säger han kona. Ja, men först ber han, säger han. Han får så av sted och han passar sig inte och kommer in i gångerna och bänkar på att han gräter. Och han säger vi har akkurat att det här. Att jag hade du måste inte känna mig efter. Så vi har gången några fyrelse som är rägist. Och då han höjder han det kär och ämkar sig om hur han är färre vid honom. Då röpte han en till honom. Alltså det är så ölla gröpande jag läser det. Ja. Han röpte till honom. Och nej, säger han. Att du rakte med. Eller, året rakte med. Ta du varst här i Janne. Och så han pura alltså. Han blev pura alltså passat alltså ja. Ja. Och se mig nu. Och så blev han frälst. Hästen gråsmed. Förlocklig röjmat. Ja. Ja, ta i året fer ui hjärsta. Ja. Fra hjärsta til hjärsta. Ja. Det men ui ötlones ner. Så det her Guds hjärstaläge. Ja. Som bara kan uttrycka sig jøkken okkom vi heile anda. Ja, og det. Ja. Du ender til galtande, som Paulus sier i 17 Korinth 3, at bokstaveren dreper, men anden gjør livant, ja. Og då tog gjør det okkom livant. Ja. Så det er så, det er ikke møvelig hvis vi ikke er livet, det som vi trykker på. Ja, at Guds at det lever ui okkom. Ja, at han vinner av okkom først. Så det er sånt av skala. Og Herren slipper så at virker i sånn likavn. Inntil etter enda tog i ferien. Ja. Vi det sender på i sted Kristus. Sånn det var god til amen til okkom. Også det til det er satt vi god. Og vi ber i sted Kristus, så er satt vi god. Ja. Satt vi han som ikke kjent til synd, men som god gjør til synd for oss. Ja. Så vi til honom kunne være rettvis og gods. Det er til alt, det er utrolig. Altså. Ja. Det men vi sitter så her store mynden eisene. Ja. At Jesus kommer og renner opp som en veik planta, som Esaias profeterer om han. Og så gjør han okkon løyva. Han vinner okkon løyva via dodja fyrir sindre okkara. Og så at vi kunne få løyva, få rettvisna. Og så fer han av sted av gjørende. Men talsmæren, heile anden kommer. Han teker bygg vi okkon. Og nu forteller Bibelen okkon. Hette er ikke det som vi har funnet på. Nu forteller Bibelen okkon. Ja, nu er det vidt likamannsere. Ja, akkurat. Det ligger han ikke okkom det templet eller annet. Ja, og limer av likam i hansara. Ja. Og eisen som man sier, eisen limer hver annars. Og det alltid av fætlige tøtninger mye for okkom, øtla få fæter i hæsar tankagong næra. Tøy at så det ikke et langt annars som sier til men så det han og i okkom, som gjør et versk som så helt og fætlig størst og største. Og et som eisen vi framvid kommer her nå, ja, og i jar faktisk og fyra dagen. Det dette løyve som vi ber vi okkom enn ta 8 år. Enn ta 8 år vi sier nægge antallet, eller nægge såleis, ja. Tøy at verleis han bor i okkom. Han tidlig byggfær, og han får ångan ved av stedet. Og hans største innskje å slippe at vi være og her som vi at vi bare faktisk himmelske atmosfæren vi okkom.
tog at han bor i okkom. Ikke tog at vi tar nægge råsokna, men tog at han er tidlig bygg for okkom. Og tog tåsar han okkom som einskapning, eit menneske, som Guds menneske, som likame, som broerna, som sett saman av, og han brukar mynden eisne beie her i 4 og eisne at Rombrandtal, at likame hever nekva limera, men tar det eit likame. Og så tar vi liva og i hæsar fætandene, ja, men så kvarver all kapping, og fyrir så vidt eisne all verja. Vi tar ikke bruk for å verja okkur om åter hæsar lærerne, eller hinar lærerne, tog jeg vet i hånden, og han i okkur. Ja. Og vi bytja hver annan opp, altså lukka mykje, tar vi takket av menneskelig, lukka mykje hver vi så høyre heima. Og det er Guds tanke vi okkur. Han som har avgjort at han skal savne alt til eita. Han er til andre annar som kan det. Nei. Så, ja, det er virkelig en bådskap som verder å være sendt på for. Det er visst. Han sier her i 4 Korinthbrev 4, da han tar seg en hushaltare, så da skulle vi være rocknøyer som tjener Kristus. Og hushaltare i løndamal om Guds. Annars krevs det hushaltare om at det skulle finnes av hverandre tryggver. For meg har det løyt i et ekvelig løyt i at tøye. Jeg var dømt av tykken. Et eller annet. Menneskelig en domstående. Ja, jeg dømmer meg ikke selv hvor helt. Vårt vet jeg ikke hvem er selv, sier han. Ta er jeg ikke for det her at du kjørte. Nei, han dømmer med Herren. Dømmer til ikke for tøyene, og en Herren kommer. Han som bæger skal løye fram i ljøs det som fjalt i myskren, og åpenbæra rå, hjertene, og ta skal hver øyne hver få råsut fra god. Ja. Og dette er vi, for det tykkere skuld heimførst til min Kjals og Apollos, så tid av okkon kunne lære. Hetta ikke ut om det som skriver stentor, for angen av tykkon skal blasast opp for øynene, etla møte en ør. Ja. Ja, det er akkurat det. Ja, det er han sier akkurat her, ja. Ja. Tror jeg vi er i eit i hånden. Og det neste vers i atter her, Ja. øyla talande eisne, hver gjever tær næka fram om, hva hever du som du hever ikke finnes givet, og hever du finnes det givet, for råsar du tær ta som du hei ikke finnes det givet, ja. Så, Ja. Og jeg er øynløgjen. akkurat, ja. Det er øynløgjen. Ja, Han vil til hava okken at være lyksær. Og han finnes ikke oppfylt. ja, ja. Det er han sørst fire sjolver. Han er sørst for det selv. Ja. Og så heter verset som nok korsene er vært inne i eisene som stendur i som samme kapittel som er sett med Korint 5, her som han sier at her etter kjenner vi til ångan etter holden. Nei. Om vi så har kjent Kristus etter holden, kjenner vi til han jo ikke langt så. Om du egner Kristus er han nødgerskapningen. I gamle færre, det er vår nødt. Ja. Men det er ondrest. Det ble vi ondrest. Det er jo Men jeg tror jeg skiljer den. Det er nå givet vi at hava nækan, altså slitarbeid, som kalt det, altså. Det er du får tolje opp, og du arbeider atlan dagen, og du får smøre sång,
Og du klarer ikke en gang å lese nek. Det var en tog i min liv som førståldes. Men nå, det en øyelig måneder. Så jeg må bare takke han for at han lette meg på, så kan jeg gamle, men annars jeg ikke finner fættervis. Så sånt da skal få oss, fætterøy. Det må jeg bare si, altså. Ja. Vi tar finnes en valsikne år, og en valsikne en anta til at det år er oppfyrt okken. Ja. Altså, teker av Kristus og gjør okken. Alla tøyne. Ja. Det er det verilige livet, ja. Ja. Altså, vi sier det nemlig at vi konna en dag vi kørte hjemme til bojen, og så ikke folk færre til gang en eller annen vei, eller imska veier, da. Så sier bare så at alle mennesker, alle disse falskene, har et mål for sånne gongt. Ja. Altså, Ja. hver det færre også, det vet ikke, men det vet hva det skulle, hver det skulle, ja. Og så er det eisende vi okkara løyve her, iverordna seg, altså, det store helten, ja. Men vi er ikke utan endamål i okkara løyve, altså. Det gjør unga mening, ja. Det er så, og med det hovedtakende at leta seg løy. Ja. Det är nu är så systrarna så har vi själva inte haft några kvar. Och så har vi sitt inne och så knappt ja. Så narskas klockan är 3 och ta vi såna 3 ja. Sjukhus. Och så får jag alltid omkring köra mig ut av sjukhus, ja. Ett färdig gång gå i björmar på i och så där. Och så kom jag sjukhus och jag vet inte vad det färdig vid. Men färdig jag inte. Akkurat. Och så blev man stättlad för människan sånt. Som du alltså inte känner och som kanske känner till. Och då upplever näka som bara Herren kan låta dig uppleva. Alltså det är inte näka som var planlagt av mer. Nej. Men det följde till att vi skulle färra tog jag var onkel som och tar man så över vitja handan och tej och sitter chaltan bever dem och lite för dem och så märker det här att det var lätt. Ja. Alltså handen någon Akkurat. Ja. Och det allt ligger i just samma löven och så. allt ligger i det samma löven och alltså. Så som du säger Janne så du behöver inte göra det översen så att här som du är här kan stå vara det här som du är alltså. Ja, går snarare alltså. Ja. Det är alltså han ger och kon möjligheten där resten. Ja. Det är ja. Det här är allt värst, Paul. Det är helt visst, alltså. Som jag nämnt nog halt i korsan att det är kött 20 år vi börjar på att det är. Och hvis man bara huxar rent människosliga, vad annat kunde vi inte ha gjort det, säger Arsen. Men det är väl det värst. Men det här sa han näka som inte sa, men som du sa. Och du löjta inte och fann en man som var så, jag vet inte vad det ska säga om mig själva, men du kunde så bruka mig och kunde du bruka mig så kunde Herren nästan bruka mig. Ja, jag hade tagit den rätta rättfyllan att han brukte ockorna. Ja, det gör det. Men I minst öle väl att det är att virkelig leita efter en person som kunde bara tossa ut från hjärtan alltså utan att alltså som det att du nämnt okkurs firmar vill få en jar som du huxar om och så men är öppna alla tröna för öllon. Jag vet inte vad du så för att se ju det alltså väl. Nej. Men jag tror att det är hjärtamål. Ja.
så bäst snacka och ta hjärta och i vanligen prata as mittelmänniskor. Du ta människor tossa ut från hjärta. Ja. Och till hjärta. Alltså det kan uppstå helt speciella löter ta herren ut ja. Och det har vi upplevt några färder. Jag inte upplevt det så ofta som du är så tillvidare om den tjänaste mittelmänniskor. Ja, hvis jeg sier til tjeneste av oss da, til håndlykker som er vel lastet i mine skuldakjensler, altså. At det fer ut av sjukhusene der, og vitsa. Jeg kjente bare å ha møte etter, men jeg vitsa. Det du følte at du ikke fikk tog til en vikna? Ja, det var sånn jeg som skulle fast fra hånden, ja. Så jeg må bare si at han tog en som er ferdig, sammen med her, og nå at det her, ganske, man kjenner seg, ganske mer i høyma, eller som man skal si, at vi tar mot til havner og inne og et rom at takke opp, og det var det her, men det ble likevel avmetallige hona litt, og jeg har jo en forvenker det her. Ja, så kanskje han mindre av det. Ja. Det var avmetallige hona alt. Ja, han går til det må da sammen. Hun var øvelse enn nå, va? Hun var øvelse, ja. Da var det faktisk, vi tok ikke opp, vi var direkte i luftene. Ja, bare til luftene, ja. Jeg halte det var bare akkurat en tredje ferie hver vi visste at vi ikke kunne være mye der, så tok vi det opp. Men det var ikke ofte. Nei, det var ikke ofte. Og det var utenlands, og jeg ringte til det. Jo. Det stender angstens at det var billig av Luttlån, ja. Ja. Vann vi ikke dagen til jeg billig av være ved Luttlån? Nettopp. Har du noe lettet chat på? Hvor langt du kommet? Nei, det noe mot rett hvis det skal være, det har du også. Jo, det var rett og slett det her. Det er leser at det er dømt i 24 togene, har en herren kommer, han som bæge skal føra fram i ljøsted som fjalt er og i myskrenon, og åpenbæra ra hjertnana, og ta skal han kurfare og se fra god. Og så sier han hetta brøver har vi for det tikkere skuld heimførst til Munchals og Apollos, så tid av okkon kunne lære hetta, ikke utom til han som skriver stenter. Nå kommer jeg til dette her som til å lagt så stedet dent av det som skriver stenter. Det kunne lære hetta. Ikke utom til han som skriver stenter, for at ånden av tikkon skal plassast opp 4 øynene og imot i øynene år. Hvor gjevet her nekka fram om? Hva hevet du som du ikke finnes givet til leste jo? Og hevet du finnes det givet? Hvor råsar du til ta som du hever ikke finnes det givet? At det er rettelig, bønrett. Ja. Nu sier han at det her for at ånden av det skal blasast opp 4 egnon og måte i øren, og det er akkurat det her som Korintbrev begynner vi. Ja. Hvis vi spåler fram til 1. kapittel, ja. Så sier han her at men i amen til brøver vi navnet Herre og Jesus Krist, at de må ødel tale hei samme. Ja. Og at flokkadrotter må ikke være tikkere av midtelen. Men at de må være fullt sameind i samme sinne og så mye avskående. Og dette ligger at du haksta støy noen her. Dette er ikke til at vi skal være samt om nå gjør vi dette og gjør hatta på hendamatene. Men at tala det samme som anden taler. Ja. Tror jeg at du er mer sagt om tikkun brøvmun at han skal kloe at struer tikkere midler. Jeg mener vi at en og hver tikkere sier Paulus av meg. Ja. Og andre sier Apollos av meg.
Er Kefas med, altså Petrus med. Er enda Kristus med, sier onker. Og så spyr han, Kristus bytter sjunter, vær Paulus krossfester for tikkun, eller var til døpt til navn Paulus her. Så til liksom traveren og jøkne brev i eisene, fra ståren parst, at det må ikke være skildner, men einleitja, og i Kristus, ja. Ikke i en kvar som helst, men og i Kristus, ja. Og her og i 14. kapitlet, her og i 11. kapitlet, nei, 12. kapitlet, her det han sier, tror vi ein anda var vi jo døpt at være eit likam. Ja. Anna kvars vi nu jøtar, etla grikkar, træler etla frals, og vi tava finnkje ein anda at drekka. Og her det han som ikke for vi vi tog jeg nevnte om at likam jo kjelt einlime, men nekvara. Ja. Ja, skal du begynne på en sal, Jakob Paul? Takk for at vi tar kunne sitte her i dag. Takk for at han frivilligt njøta og ta glede ta ber. Ta ut kunne være løytet her. Og det det som to innskjer her. Og vi takkar der for at du sa til okkara herre og du talar til okkara rattar løt og bygde jeg opp til å være sendte på i stærkristser som det var til og ja, men til vi okkom. Og vi bygde i stærkristser vi satt vi god ved satt vi han som ikke kjente til synd men som godgjør til synd for okkom for jeg vet og i hånden skulle være Guds rattvis. Og herre, det taler som menkan hakre, og mer rykt enn vi doa takka til okken, herre. Og takk for at du vil åpne det for okken. Du vil gjøre at det som kommer på sjur hese sending, verilige, herre, verilige, for gjørsten av mennesken. Det ber vi det om, og takkar for Jesu løte sammen, og Jesu navn, amen. Amen. Så hesen parst av hjertemal kommet enda, og vi får at takka for okkon, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg ljøvnen, Paul Fære og Kjølver, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesu. Pastor av hjertemal som har vært, takk han som finner YouTube, du leiter av ekte sjånvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisner å være lagt ut her, og han kommer eisner å sender av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesu.